Vår og tidlig sommer betyr at aspargesen I sesong. Den beste aspargesen kommer ikke fra Norge, den kommer fra Tyskland og Nederland. I dag blir det aspargessuppe. Forskjellen på hvit og grønn asparges enkel. Den hvite vokser under bakken og ser aldri sola. Den grønne vokser over bakken. Masse sollys, dermed oppstår fotosyntesen, og vi får en sånn nydelig grønnfarge. Det stor forskjell I både smak og pris på hvit og grønn asparges. Næringsinnholdet derimot stort sett det samme. Jeg skal lage min suppe på grønn asparges. I tillegg til asparges så trenger jeg hvitløk, sjalottløk, spekemat, røkt søt paprika, dijonsennep, fløte, kraft, gressløk og sitron. Enkel suppe går kjapt å lage. Start med å fjerne bunnen på aspargesen. Og hvis du gjør sånn her, så blir han knekk automatisk der han skal. Helt utrolig. Så bare grovkutter du. Men spar på toppen. Finhakk sjalottløk og hvitløk. Litt ekstra virgin olivenolje. En myte at man ikke kan steke I den. Så det sagt. Løken. Og asparagus. Skal dette her få steke et par minutter. Kraft. En skvett med vann. Kok under lokk, middelsvarme I et kvarter. Så har jeg litt spekemat. Bare skjær I strimle, og skal jeg sprøsteke det I ovn. Her kan du bruke hva spekemat du har tilgjengelig. Masse godt, også norsk. Mot slutten av koketiden så har jeg oppi en liten teskje med dijonsennep og litt røkt paprika. Men vær forsiktig, ikke ha for mye greier oppi, for asparges smaken ganske delikat. Litt salt. Og pepper. Så skal jeg ha oppi fløte, og her kan du bruke hva du vil. Jeg har valgt den nye, lette matfløten til Tine. Den tåler ikke koking, så den har jeg I helt til slutt. Litt sitron. Det ikke helt presis å si at den nye matfløten til Tine ikke tåler koking. Den tåler bare å koke over lengre tid. Da det bare å kjøre suppa glatt. Sånn. Da det bare å legge opp. Varm tallerken. Ok, bon appetit. Aspargessuppe, grønn. Det god suppe. Dæven. Fantastisk. Herregud. Wow. Veldig lett å forstå at dette en favoritt hos mange nordmenn. Fantastisk gode smaker, enkelt å lage, går kjapt. Ok, snakkes!